god del spørsmål om Shotcam, både pris og hvordan det fungerer, så jeg tenker å ta en veldig kjapp video på det. Pris, det ligger på $695. Det kom på cirka 5800 kroner da jeg kjøpte det I fjor. Nå tror jeg det litt billigere på grunn av kursen. 12 import, 1400 kroner tror jeg det var på. Så jeg kom på omtrent 7000 kroner. Som sagt så tror jeg man får noen hundrelapper av nå med tanke på kursen. Man kan også bruke en kode Tobias50, da får du $50 av. Leveringstiden hos meg, det var halvannen til to uker. Kom som det skulle, funket som det skulle, alt bra. Jeg I hvert fall dritfornøyd med det. Og så over til hvordan det fungerer. Veldig enkelt å skru på. Jeg trykker på knappen, så det på. Da ligger det I dvale. Så når det på, det bare å slå på forskjeftet eller kolbet. Så vekker man det fra dvale, og da skal det filme I 30 sekunder, tror jeg. Det I hvert fall hvis man har på de innstillingene jeg bruker. Der går den fra å blinke til å bli solid. Da vet man at nå filmer den. Så når du løsner et skudd nå, så skal det lyse et blått lys her, og da betyr det at nå skuddet lagret. Det flere måter å skudde på, man må bare lære å mestre. Det kommer av seg selv. Når man har løsnet skuddet og det lagres, så lagrer det 3 sekunder før første skudd, og 3 sekunder etter siste skudd. Følg med 32 GB minikort. Alle skuddene mine fra I år ligger der, det masse plass igjen, så plass ikke noe å tenke på. Hovedsakelig så det batteriet. Et godt tips, det å ha med powerbank, ladekamera under lunsj. Mitt gikk tomt I går, da var det 2 timer I 20 minus. Ellers var det gått sånn 2 andre ganger denne sesongen. Og da det snakk om turer på 8-9 timer på det meste, uten at det har gått tomt, men da har jeg også ladet I pausen disse turene. Ellers så varer det, I hvert fall for meg, jeg har hørt om andre som har slitt litt med batteriet, men det kan ikke hende for. Det vet jeg ikke hvorfor. Så, hvordan man kobler til mobilen. Etter du har skutt og du ser at lagret, så kan du skru på wifi på kamera. Da kobler man til det med mobilen. Veldig greit hvis man tror man har borti full, kan man se det ute I terrenget. Kan spare mange timer ettersøk, men kan også få deg til å lete etter fuglen hvis du ser at du har borti den. Så da skrur man kamera, holder knappen inne I 4-5 sek. Så lyser begge deler. Opp med mobilen. Wifi. Kobler til Shotcam. Shotcam Pro applikasjon. Jeg vet ikke hvor mye man ser, men her kan man jo se det kameraet ser live. Skal du se filmen? Trykker du bare her. Så får du opp mapper fra de datoene du har skutt. Kan velge om man bare vil se. Jeg tar alltid Watch Now and Save to Device, så jeg kan få det inn på mobilen. Kan man få det litt saktere og zoome litt, hvis man usikker på fuglen. Red Dotten har jeg fått mye spørsmål om. Det noe jeg legger til, eller den på Shotcam fra før? Nei, den der fra før. Og det man gjør der at man har mobilen og kamera på. Går man inn på nye innstillinger for å finne det, og da skal man finne et lite punkt på 25-30 meters avstand. Og når du har det punktet I sikte, da det lurt å ha en sekk, etter annet bare få haglen til å være stille. Så det bare å finne igjen det punktet her, og stillingen med pilene. Så kan man bruke forskjellig sensitivitet, og det da snakket om hvor lett den skrur seg på. Jeg går med middelsensitivitet. Støkk på middelsensitivitet, omtrent 30% av skuddene mine får jeg med på film. Enten på grunn av svingen, eller fordi første skudd
får I gang filmingen, og da får jeg med andre skudd. Jeg har ikke prøvd tyngre sensitivitet eller lettere, så jeg ikke helt sikker på hvordan det men jeg vil tro at lettere sensitivitet, da får du jo med alle skuddene dine, men samtidig så vil den aktiveres, bare du får et lite dunk, og bruker mer batteri. Og hvis du går med hund på fjellet for eksempel, for å spare batteri det greit å bare ha kamera av. Kommer du opp I standen, skru det på, sparer du masse batteri.